Velkommen til Opplandere snakker, innlandets beste podcast. Er du fra Oppland, helt kjenner noen som er det? Ja, litt interessert i data, LAN og spill? Da dette i podcasten for deg. Hver fredag klokka 6 livestreamer vi vår podcast, hvor vi snakker om hva som skjer innen PC-gaming og alt annet jævlig artige ting. Hver søndag klokka 6 har vi også vår egen gaming-event. Så verdt det å ta del i det også, du. Ja, visst, ja, visst, ja, visst. God kveld alle sammen. Velkommen til Opplandere snakker. Dette er podcasten hvor Opplandere snakker om hva som foregår innen PC-gaming. Vi er på sesong 2, episode 30 i dag. Mitt navn er Yrjan Lund, og mine medverter i kveld er Tor Idar Stensrud, Marius Henriksrud og Marianne Holmen. Velkommen alle tre. Hurra! Sedvanlig applaus. Hvordan går det med dere? Alt bra? Hvis du ser borti fra internettproblemer, så går det fint. Ja, det var det da. Det var det da. Ja. Hvor er det førstegangsgjest i kveld? Er det viss Tor Nustad, a.k.a. Screentime? Yeah! Velkommen skal du være. Jo, takk. Det er hyggelig å være her. Er du spent? Ja, litt mer nervøs egentlig. Jeg har aldri vært på en stream med flere enn 6 viewers. Ja, ikke sant? Rise to stardom has begun. Hovedtema vårt i kveld er vold og gaming. Det er strengt tatt et tema som vi kanskje har vurdert å prate om en stund. Ja, nå skal vi ta det. Etter gode forslag i Facebook-gruppa vår så ble det det i dag. Det kan jo bli interessant. Vi skal ikke dvele alt for mye om blir man voldelig av dataspill? Det er liksom ikke det som er problemstillingen, men heller bare reflektere rundt vold generelt som et tema i forhold til spill. Men før vi gjør det, så vil jeg veldig gjerne ønske også velkommen til chat, alle dere som sitter i chatten. Dere må for all del prate til oss. Hvis du sitter og ser på oss på Twitch, så får vi dessverre ikke med oss hva du sier, så du må komme til Hitbox for å prate med oss. Men vi tar imot spørsmål og kommentarer underveis. Vi håper at dere deltar i diskusjonen ettersom ting utspiller seg i kveld. Ja. Hvis dere har lyst til å vite mer om oss, så finnes vi på opplandere.net. Så da tror jeg egentlig vi bare kan hoppe rett inn i det sedvanlige intro-segmentet med at vi forteller hva vi har spilt i det siste, som vi synes har vært nevneverdig. Jeg regner med at det er en del her som har spilt Fallout eller StarCraft en uka her. Hvertfall Tor. Ja. Legacy of the Void kom ut nå. Tine? Det visste jo. Ja. du visste, ja. Ja, spoiler alert, det ser ut som det var. Men altså, det var veldig artig det, altså. Jeg har noe bedre spilt i dag da, for jeg har spilt et annet spill som heter Real Life. Det var veldig sugent, men det måtte jeg gjøre likevel. Så da har jeg sett med deg, men jeg skal fortsette å spille ferdig story mode, så drite mer i det spillet, for det alt annet er bare piss. Jeg liker bare å se på når de grimmer, så derfor så kan jeg ta så mer ferdig med det, så kan jeg spille Fallout 4. Ja, så du har ikke begynt på det enda? Nei, det har jeg ikke. Jeg tenkte jeg skulle vente til fullført story mode på StarCraft 2. Ok. Ja. Må jeg det? Ellers så ser jeg Hansen synes dette spillet sug, så kan vi også si at han sug også. Men derimot, Devil May Cry, han er awesome! Ja da. Hva med deg, Nustad? Hva er det du har spilt i det siste? Hva er det du tar opp tida med? Jeg hadde ikke noe spesielt nytt å spille. Har ikke ting, ikke sant? Så da ble jeg tilbake på bandwagon, som da er WoW. Åja, ok. Yes. Ja. Den hadde flex, mate. Ja, du har spilt deg ganske mye, du. Var det ikke det? Ja. Det var en god traver for deg, det. Jeg var den eneste som var igjen på gilden etter at alle andre sluttet. Ja, det gikk som det gikk, det. Det er typisk. Men sånn er det. Sånn er det. Personlig så har jeg ikke spilt så veldig mye forskjellig denne uka her. Det har stort sett bare fullført Army Krog.
Jeg vet ikke helt hva jeg syns om det, fordi jeg fikk veldig sånn nostalgifølelse av det, men samtidig så syns jeg det var alt for kort. Men det som er litt spesielt er at jeg vet ikke om det er for kort, fordi jeg er flinkere til å løse puzzles nå enn jeg var når jeg var 12 år gammel, når jeg spilte The Neverhood første gangen. Ikke sant? Så jeg lurer på om spillet kanskje egentlig er mye lenger enn jeg tror. Det er bare at jeg har blitt flinkere til å liksom løse problemene som jeg blir stilt overfor. Men jeg syns det var litt kort. 3 eller 4 timers spilletid, så det var absolutt kortere enn jeg hadde håpa. Men helt grei opplevelse, så utenom det. Men det er stort sett det eneste jeg har spilt, i hvert fall. Så jeg har ikke hatt råd til verken Fallout eller Starcraft. Det kommer nok sikkert i løpet av slutten av måneden, tenker jeg, så får jeg spilt gjennom story mode til Legacy of the Void. Det ser jeg frem til. Vi har jo spilt litt mer Warhammer og Vermintide, ja du? Ja, ja. Jeg har fått inn et par runder med det. Vi har jo en relevant nyhet om det, som vi skal ta opp nå etterpå. Ja. Så det blir bra. Marianne, noe tilføye? Rocket League med Mutators! Ja. Det er party. Det er skikkelig party. Jeg har ikke fått prøvd med Mutators nå, ja. Det blir gøy da, etter Marius, fordi det har for så vidt allerede forhåndsbestemt at vi skal spille det på søndag. Så. Ja, men da er det jo maks 3, sikkert da. Eller 6 mini. Ja, men for dere... Er det ikke 4-4 på Mutators? Er det 6? Ja, nei, 3v3. 3v3 er maks på Mutators, ja vel, det visste jeg ikke. Dere som vet hva dette er, hva er dette for noe? Må dere forklare meg da, som ikke sitter med sånn som jeg. Mutators er på en måte at man forandrer variablene i spillet. Størrelsen på ballen, tyngdekraften i spillet, hvor mye boost man har. Hva sa du? Flere baller? Nei, dessverre ikke noe multiball, det hadde vært jævlig moro. Du kan ikke spille med 2 store baller altså, på banen, det kan jeg ikke. Det hadde vært gøy. Det hadde vært så godt kjempegøy. Så står det at du ikke kommer inn i mål, liksom. Så. Ja, så det er definitivt party, så det skal vi spille på søndag. Jeg regner med stort oppmøte, så da blir det sikkert... Da blir det minst 2 grupper, tenker jeg, hvis ikke 3. Ja, det kan være en som bare sitter og ser på. Ja da, det er jo spectator mode i det spillet nå, så det burde gå fint da. Yes. Men da tror jeg vi går rett over på nyheter, folkens, og så kommer vi i gang med showet. Ladies and gentlemen, our sexy man, Mr. Urchinlon, is going to present to you the latest news from the internet. Ja da, angående Fallout 4, så er det jo... det ble rett og slett avslørt at Fallout 4 har 1,2 millioner eiere på dag 1 av salget på Steam, og det er jo ganske heftig. Det er ganske, ganske heftig. Jeg vet ikke hva slags omsetning det er snakk om i sånn pengemessig, men det er jo enorme summer, må være. Det er ganske impressive. Det er det. I hvert fall med tanke på at du releaser samtidig med konsolhoren. Ja, ikke sant? Ja. Så det er jo... Det lover jo litt om PC-gaming, sånn generelt, egentlig. At Fallout har vært den suksessen ved launch. Det synes jeg er fantastisk. Jeg håper jo selvfølgelig å få spilt det selv etter hvert, men ja. Det er enormt imponerende, synes jeg, til å være helt nytt spill, og så ha såpass mange salg på ett døgn. Det er veldig, veldig bra. Hvor mange prosent tror dere var pre-orders? Ganske mange. Ganske mye? Jeg vil tro 10. Det. Altså, nei, jeg er mer. 20? 25? 95. Så mye, ok. Halvparten, nei, kanskje? Nei, mer. Ja, altså, jeg vil snakke halvparten. Det er dagen før. Ja. Ja, det virker jo som at de fleste jeg så på som har liksom sendt ut en snap om at nå driver jeg og loader Fallout 4, liksom. Alt er som preload. Så de fleste har nok kjøpt det før utgivelsesdato, virker det som, ja. Ja, men det var en sånn VPN-bøggel, eller faen det var for noe, som var på Reddit eller noe sånt, så folk kunne spille litt mer. Stemmer det. Men, det husker jeg. Sånn er det når du er dum og du risikerer å få banna deg litt på Steam. Det er jævlig fornuftig, det vet du.
Ikke klarer å vente med den ekstra dagen. Ja, sånn er det. Da er du gør, ass. Men nok om det! Nok om det. Vi har også fått en gledelig nyhet angående Vermintide, da, som vi snakket om i stad. Viser seg at den første DLC-en som kommer til spillet blir gratis. At vi får rett og slett vesentlig mer loot da, å leke med. Du kan bestemme på forhånd hva slags loot som skal droppes. Og så står det at de skal ha noe som heter et alter i innen, hvor man kan liksom, jeg vet ikke, offre loot, og så få tilbake noe annet, eller et, jeg vet ikke helt hvordan det skal virke, men det ser også ut til at de skal legge til en ny rarity, så at vi hadde jo grønt og blått og oransje items, så nå skal vi få røde items da. Så det kan bli ganske mye kult der. Det er private game mode, realism modus som skrur av hødden, survival mode som er endless swarm med skaven, og ja, det ser ut som det skjer en del da. Men i forhold til det jeg leser her, så står det at fremtidige DLC-ene som kommer vil nok hovedsakelig bli betalt innhold. Men jeg synes ikke det er så ille når prisen på spillet i utgangspunktet bare var 200 kroner. Det er ganske billig egentlig til å være full release. Ja, det er jo det, og det er jo definitivt mange timer med innhold og loot i forhold til hva du betaler. Så når det da kommer gratis DLC allerede nå, så synes jeg det er ganske kult da. Er det noen av dere andre tre som har prøvd Vermintide ennå? Nei. Ikke ennå? Nei. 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 Vi snakket om det forrige uke, Tor. Åja. Det er sant. Jeg trenger listen også. Var det du sa? Ja. Du får kikke på podcasten etterpå, så kanskje du husker det. Nei, men det ser ut som et veldig morsomt spill, så det blir kult for de som sitter litt oftere med den, og som kanskje hugger på. Ellers så får vi mer i forhold til lanseringen av Steam Machines, så er det et stort salg på Steam nå, med utvalgte spill. Det er veldig mange gode spill til en ganske god avslått pris. Helt så mye som 80% avslag på enkelte spill her. Det er jo veldig kult, synes jeg, da, at de liksom understreker hvor mye billigere det faktisk er å være PC-gamer enn konsol-gamer for tida, med tanke på prisen på spill. Og så Alien Isolation nå ligger til 170 kroner, liksom. Det er jo... Ja, også Middle-Earth Shadow of Mordor, da. Yep. Det er med all DLC, men... Vet ikke. Det var jo mye... Fortsatt bra. Jo, Game of the Year edition er 115 kroner. Ja, en Bastion til 25 kroner, ok! Det er det verdt, for å si det mildt. Ja, nei, men der ser du hva de kastet bort før, når du kunne spart det nå. Det som er sånn sparehodet. Det kan være 150 kroner. Så da får de ikke så kan de ikke spare litt denne gang. Bastion for eksempel er en av sånne must-play-spill. Det er en klassiker. Bastion så, er fint. Det er definitivt verdt en cola. Hva sa du, Thor? Fra nå skal jeg aldri spille Bastion. Bare for å være rang. World of Warcraft er dritbra. Det er verdt å kjøpe deg. Kjempebra. Vi har ikke vår kjære Simen her i dag, så jeg tror ikke vi skal gå innom det vi har av industrinyheter. Jeg tror dette er noe som han burde ta opp, det vi har funnet her. Men da går vi i så fall rett over til det vi har av e-sportnyheter, Thor, og så kan du ta over. Yes. Du ser på Opplandere snakker, og dette er e-sportnyhetene med Thor Stensrud. Yes, sir! Hey! Airhorn! Ho! Ho! Nei,
Vi kan bare fare rett over til CSGO, for det der jeg trives best. Jeg har dessverre ikke ført meg så mye på e-sport i siste. Jeg har vært en ivrig titter på BlizzCon, men jeg har vel fått med et par ordentlige nyheter på hva som skjer i lag om dagen. Ja. En kan vel sikkert bare for vittighetens skyld bare nevne det at de har fjernet en CEO fra NIP. Det er jo ingen rar grunn til det når du har en kar som reiser til Thailand litt oftere enn en trenger. Ja. Og du sløser med firmas penger, da får du en smikk på pungen. Men nok om han, for han er bare douchebag. Vi kan heller gå over til Fnatic. De har, eller Pronex, har funnet ut at han ikke gidder mer. Så derfor har Fnatic funnet erstatter for han, og det Dennis fra Gamers 2. Gamers 2 er da det litt mikset laget med norske, stemmer, svenske og en portugisisk spiller, som gjorde det egentlig veldig bra i DreamHack Open Cluj. Ja, det var noe nylig, det var forrige uke det. Stemmer. Eller uka før igjen. I den sammenheng så har jo da Gamers 2 måtte finne en erstatter, det en AZ fra Dignitas, som for øvrig har, de har vel gitt opp den europeiske delen sin, tror jeg, så de satser vel mer på NA-laget sine. Men det er noe ikke så farlig det da, men da vet vi i hvert fall at da er laget litt sånn rocket om litt, og det kan hende det skjer litt... Tror du at nå som NIP får ny CEO, at det kan hjelpe litt på den slumpen de har vært i nå? Vet ikke. Altså, det blir jo mer styring på økonomien, mest sannsynlig. Og du har jo en som kanskje ikke er helt douchebag. Det som litt synd er at Emil Kristensen har jo vært litt sånn blinde, kan du si. Han har jo ikke hatt noe innsyn i økonomien der, så han har jo ikke vært noe... Han har ikke vært et medlem som har kunnet uttale seg egentlig noe om det, så han har jo på en måte fått blitt liksom satt i skyggen, da, kan du si, i filmen der. Ja. Så med det styre, eller styrelederbytte som har vært skjedd nå, så er det veldig bra. Da vil jo Emil mest sannsynlig få litt mer innsyn han også, og kunne ta litt mer del i det. Men han er jo mer en trener for laget, slik jeg skjønte om dagen, så det kan vel hende at han fokuserer mer på det, og heller promotere NIP som et brand, framfor det, og så drive og se på den økonomiske delen. Men det vil nok stabilisere seg litt bedre nå. Det er godt å høre. Godt å høre. Det er jo noen du definitivt burde heie videre på. Ja, jo. Jeg er egentlig litt opptatt av Gamers 2 om dagen. Jeg synes den er knakende godt lag, så jeg er litt spent på å se hvordan det blir gått med dem nå som en AZ er med. Han er en danske for øvrig, hvis du klart på det. Ja, ja. Og de skal jo da delta i EM i San Jose, altså Intel Extreme Masters, som foregår i San Jose. Ja. Og det her skjer da neste uke, så det får så klart ikke jeg sett, med mindre dritt i arbeid. Ja. Men det er det samme det da. For så vidt kan jeg lov å nevne at bare sånn flekk som glommer litt på Dota 2, så er det Frankfurt Major, det er jo nå det er da. Ja, riktig. Så du har jo gruppespillet som foregår fra meg i dag, så da kan du nok se mange gode lag som spiller der. Du har jo, i første gruppe så har du egen måte... Versus Pro Fnatic og Newbie. Hallo. Ja. Blir spennende å følge EG nå som de vant International, se hvor langt de kommer. Jeg tror de blir gjørende det fortsatt veldig bra, ja. Altså, de har i hvert fall to av spillere deres er jo superdedikerte. Du har jo en Fear Universe som er rå, liksom. Og så har du Sumail som er, det er en Carl kjemper så veldig mye til fremover, egentlig. Artisi har jo kommet til Barsats serie på rosteren dem, så det er jo egentlig bare en knallbra ting. Jeg har jo kanskje skjønt at det er å swappe mellom bare for å lage sånn for fun dag, det er vel ikke så jævlig lurt. Nei. Men sånn er det. Peter Pandem har vel egentlig tatt dem inn, eller tatt han inn, så det er vel bare bra at han er med, for han er også en fryktelig god spiller. Ja, visst. Så Evil Genius kan vi nok se, kanskje komme seg ganske så langt jeg gitt. Til og med til main event som er neste uke. Det blir spennende. Jeg skal prøve å følge med så godt jeg kan på det. Der blir det. Men altså, vi kan jo liksom ikke delta i konkurranser og
å spille pro uten å ha den rette typen hardware. Så men hint, hint, Marius. I samme sleng så må vi også kunne ha muligheten til å inkludere familien. Ja. Så da kommer du gjerne litt nye ting da. Ikke sant, Marius? Ja. Så hvis vi allerede vært i sagt på streamen her da, men ja. Så hvis vi færre Spin the shit. Rå kraft med Marius i Hardware med Marius. Fuck yeah! Fuck yeah! Yes. Every time. Ja, som man nyligen nevnte her, så det jo massiv Steam-salg nå på grunn av launch av de første utgaven, vil jeg si da, av Steam-maskinen. Yay! det har vært annonsert tre modeller som skal være tilgjengelige. Det er fra selskaper som Alienware, selvfølgelig, du må jo kaste det på vogna med en gang. Mm. Zotac og Cyber. Ja. Mass og ikke sett. Ja, jeg har hørt om det, ja. Hvem er Thortec da? De er også med. Ja. Med etablert i Krokstadelva. Thortec? Ja, altså, de har et lokal rett ved Krokstadelva, som er... Åja. Akkurat. Jo, og jeg har litt forskjellige speks da, vet du. For det er jo takk at alle beste er det beste du har behov for, støtt. Nei. Alienware kan komme fra modeller med fra i3 til i7 Core. Ja. Står det bare Nvidia GTX, så det handler på. Det, ja, dette er så shady, fordi jeg har sett dette, det har vært mye diskusjon om dette på Reddit, men dette med Steam Machines, og spesielt da de store produsentene, sånn som Alienware og de folka der. Mm. Og det at de oppgir ikke hva slags GPU det er. De skriver hva slags CPU det er inne der, men ikke hva slags GPU det er. Det er skikkelig kleint, og det står, altså det står hvor mye RAM og sånn der, men herregud, hvordan skal du forholde deg til en spillmaskin hvor du ikke vet hvilket skjermkort som sitter inne i? Du må jo ha en viss peiling på det, mener jeg. Det er så teit, altså. Ja, med mindre det er at det er en modda versjon da, så den tør ikke liksom sånn et eller annet dilla, ikke sant, fordi, for å unngå søksmål liksom. Alienware eies jo av Dell, og Dell er jo en sånn superleverandør av datamaskiner fra før, så det jeg tror er at Alienware satser på det markedet som ikke har peiling, fordi de fremhever CPU-en som liksom hovedkomponenten i maskinen. Det er jo helt feil. Og det er jo helt feil når vi snakker om spillmaskiner, men de satser på at deres publikum ikke vet det, tror jeg. Og at de bare ser på CPU-en da. Du ser jo på rammen nå da, 4 gig, eller, fra 4 til 8 gig da. Ja. Altså, jeg synes 8 gig faktisk er litt lite. Kun til spillmaskinen så går det bra. Kun til spillmaskinen så går det bra. Det går. Men altså, når du ser på konkurrenter, så... Ja. Og så, lagring da, fra 500 gig til 2 terabyte. Ja, det er ok. Det er vel sikkert noe som kan oppgradere selv og regne med. Ja, ja. Og så har vi Zotac. Mm. De er litt mer spesifikke. Ja. De har én modell. Dette her, det liker jeg. Fordi her, altså, en i5 er mer enn nok til å kjøre spill. i5, sjette generasjon CodeCare, Skylake. En GTX, en Nvidia GeForce GTX 960. Yes, GTX 960. Ja, enten minne på 8 gig eller 16 gig. Ja. 1 terabyte lagring. Altså, det er veldig rett frem. Ja, ikke sant? Dette er et vesentlig mer attraktivt produkt, i hvert fall for de som ser på speksa. Ja, men så har du Cyber da. Mm-hmm. De hopper fryktelig. Jeg ser det. Du har jo fra i3 til i7, det er greit nok. Mm. Men det er bare fjerde gen. Men i7 med K, så det er unlocked CPU da. Ja. 4 GHz CodeCore, da begynner det å ligne på noe. Ja, visst. Det er samme som jeg har GPU, det. Ja, ikke sant? GPU går faktisk fra GTX 750 til og med GTX 980. Ja. Det er ganske stort hopp. Ja, visst, det er det. Fra 4 gig RAM til 16 gig RAM. Ja. Og fra 500 gig til 1 terabyte disk. Altså, der har du mye mer større... Ja, vesentlig større range, gjøre. Yes, så da kan du jo selvfølgelig kjøpe den billigste modellen, og den er antageligvis en god del billigere enn begge de to andre. Det vil jeg tro. Fordi at Cyber er ikke så stort navn enda. Mm, mm.
Nei, jeg vil tro at Cyber er nok den som stiller med mest range. Jeg er litt usikker på hvordan prisene kommer til å være i forhold til for eksempel Zotac sine da. Zotac er jo ikke akkurat et merke som er veldig kjent her i Europa. Det er mye større i Amerika og Kanada, tror jeg. Ja, det er kanskje et veldig bra merke også. Ja, det er visst nok det. Så jeg liker det jeg ser i spesifikasjonen der, men samtidig så kjenner jeg jo litt på at det hadde vært dårligt med å kunne velge liksom, hva man skal ha. Så kan man enten prioritere GPU eller CPU, alt ettersom man selv ønsker da. Ja, men igjen så blir det at det er sånn der sånn, vi er bortskjemt tilfelle egentlig. Ja, det er jo det. Som er sånn der, åh, jeg kan i hvert fall få 500 gig plass da. Ja. Det er jo kjempekul. Så kommer vi jo liksom på en måte sånn halvveis sånn, bu-bu-bu-bu, jeg vil ha en annen CPU, bu-bu. Ja. Sånn, det er liksom, vi er jo bortskjemte med bare det vi ser her, liksom. Men det er liksom sånn, jeg liker det. Altså, det har jo rett i det med at, ja, cyber har jo liksom det med at de kan variere så mye, så du kan faktisk spesifisere litt mer på den andre her. Men igjen, liksom, det blir mer sånn, det er ok, cyber er mer budsjett. Zotac er sånn midt på tre, og så skal jeg liksom prøve å toppe det hele. Alien er bare, give me all your money. Ja. Det blir veldig sånn. Det er så rart, det synes jeg er rart, på Alienware, så står det, ja, det står en Nvidia GeForce GTX, ikke noe mer, men så står det 2 GB, det der 5. Ja, så jeg tenker det må være en 780 eller 760 eller et eller annet, kanskje? Ja, nei, det er ikke 780, for 780 er 3, oh, ja, okay. 3 GB, for det har jeg selv, så. Ja, ok. Ja. Men på Cyberen, så GTX 980, den er jo 4 GB. Ja. Så der dobler du jo videominnet, så da har du jo, altså det er jo helt noe annet. Ja, visst. Nei, det blir spennende det her, altså. Jeg er litt keen på, jeg kjenner at hvis jeg skal kjøpe, hvis datteren min, når hun blir sånn 4-5 år gammel, har lyst på en sånn spillmaskin, da, så kunne jeg tenkt meg å kjøpe en Steam-maskin til, da, i stedet for å kjøpe en konsol. Fordi da vet jeg at da sparer jeg penger på spill. Ja. og det er jo en minst like god spillopplevelse som hvilken som helst annen konsol. Ja. Så han koster meg kanskje litt mer i utgangspunktet, men de pengene spares jo inn igjen, med tanke på at Steam-maskinen kan brukes til mer enn spill. Mm. Så vil jeg tro at det er et vesentlig bedre kjøp. Kule er jo liksom, når Yrjan har lagt seg, ikke sant? Så ser han datalag som sitter i stua og spiller, så ja, koselig liksom, altså når de ser på skjermen der, så er det faen med Alien Isolation eller et eller annet liksom. Det er jo kjempegøy. Holy fuck. Hematisert! Ikke det er bra. Du har jo fort vinnet inn de penger igjen da, siden du har jo Steam-biblioteket ditt fra før da. Mm. Så da har du jo alt det der tilgjengelig. Nå har du account sharing, og så kan du få låne spill av meg og ja da. Så det er veldig, veldig smart. Smarte greier, synes jeg. Det er det hvis du kan å bruke det. Og veldig viktig. Yep. Fordi det er 99% av folk som ikke kan. Ja, visst. Alle kjenner at bare, du, hvordan fungerer denne maskinen her? Jeg kjøpte den sånn etter sønnen min, jeg. Han starter ikke! Og trykk på power-knappen. Åh! Nei, nei, nei. Slett i strømkabelen. Ja. Det har en tendens til hjelp. Jeg trodde vi var på wifi igjen, da. Strømkabel har det ikke noe wifi å gjøre, bitch. Ja, men det er trådløst. Det står jo trådløst at det skal være trådløst. Det er at folk er sånn! Jeg vet det. Ja, du, jeg vet ikke. Jeg dealer med noen jævla folk. Ja, det er så moro. Jeg får litt flashbacks fra jobben. Ikke så moro likevel. Thor Mustad. Thor Mustad, du har også noe du skal fortelle oss i dag, har du ikke? Yes, det har jeg. Yes. Og da skal jeg ta så bite litt rammer på Thor sitt gress, da. Ja. Det her handler om e-sport. Ja. Hva? E-sport? Nei, det er faktisk at Blizzard har annonsert at det skal komme Heroes of the Storm Global Championship Circuit. Det er litt kult det her, altså. Det må jeg si. Men det er jo tre majors, da, som skal være gjennom fra våren, sommeren og høsten. Ja. Så da er det jo egne kvaliker rundt om i verden for de mesterskapene. Mhm. Og de starter da i januar neste år. Så det begynner på nyåret, rett og slett.
ja, det her har liksom vært pilotåret for Heroes, og det er nå det faktisk begynner. Ja, ja. Ja, visst. Ja. Nei, dette er veldig stilig at de liksom tar i så hardt fra start. De hadde jo den der lille Heroes of the Dorm-greia. Og så hadde de jo BlizzCon nå. Men det at de allerede tar tak i spillet på et, global skala, det synes jeg er kult. Så vi får håpe at de klarer å holde liv i det her da, i forhold til hva de har gjort med StarCraft. Som en Simen påpeker hver gang vi snakker om det. Eller Arena Championships. Kjempegøy. Mm. Det står her $500,000 for i total price pool. Så da regner jeg med at i hvert fall en fjerdedel, eller to femtedeler, eller halvparten av de penger går til førsteplassen. Ja. Så det kan jo bli bra. Det pleier å være sånn. Ja, visst. Det er kult det. Det blir spennende å se hvordan det her utarter seg da, på nyåret. Heroes of the Storm har jo definitivt tatt verden med storm. Så... da... så vi får se hvordan det utarter seg. Det blir bra det. Hvordan kan det være så tørr når det er blått ute? Nei, men altså, skal vi se, ja. Nei, men så, det er jo som en torsier, at det kommer nok til å ta litt av, og det er bare bra for Blizzard, for de trenger nok flere å konkurrere med alle andre som er ute der. Du har jo CS, du har jo... Ja, ikke sant. Ikke sant, Dota, og så videre, og de vil jo også havne litt ut på e-sportmarkedet, så jeg kan skjønne at de da satser litt på HOTS også. Skal ja. Det, og dette er jo da... liksom en av de mange springer de må gjøre hvis de skal også klare å få med seg Overwatch. Helt klart. Men der, jeg tror ikke det blir noe problem der etter det jeg så på BlizzCon, så skal nok se at det også blir skikkelig spennende. Ja, visst. Kan vi la sånn kjapt nevne at det har Heroes Battle Arena, det starter jo i dag. Så det kan jo være interessant å få med deg. Du har jo Kalidor, skal jo drive og caste litt der, vet jeg. Så, ja. Litt intervention. Ja, jeg må definitivt få prøvd den game-moden, bare sånn for å ha satt meg inn i det og finne ut hva det er og hvordan det virker. Bitches. Kan bli godt. Også kan vi også, for deg som er litt ivrig på å spille dette, så kan jeg igjen nå nevne enda mer interessant. Du har tre helter som kommer i år, og det er en Greymane, det er den jævla... Tracer. Dryade-kjæringa, og så har du en Mr. Chogal. Ja, Chogal, ja. Chogal er en to-player hero, ja. Forresten. Han er spesiell, ass. Fytter det er en akkurat. To-player hero, så det kan bli veldig spesiell. Det kan bli veldig spesiell. Jeg så at de hadde tenkt oss å legge til Tracer, da, fra Overwatch, etter hvert. Ja, og ikke bare hun, Gul'dan også. Artig. Det er mye så frem til, folkens. Det er det. Men da... Da lurer jeg på om jeg er ferdig med nyhetsseksjonen vår for i dag, jeg. Hva du tror? Jeg er det. Marianne, har du noe på hjertet? Altså, jeg har noe jeg kan nevne. Men, har du noe jeg kan nevne? Det er jo konsolbasert, liksom, så det er kanskje ikke så spennende. Nei, det er ikke så spennende. Ja, men det er Zelda-greiene, ikke det? Nei, det er ikke spennende. Det er selvfølgelig spennende. Selvfølgelig er det Zelda-greiene. Selvfølgelig er det det. Eller, det er faktisk ikke så. Altså, fortell da. Hyrule Warriors kommer på 3DS-en, ja. Og den har fått en jenteversjon av Link. Ja. Det er da ikke en jenteversjon av Link, det er da en jentekarakter fra Link-universet, som da også har en type heltestatus, som heter Linkel. Linkel! Det er litt Linkel! Hun, hvis jeg bare nevner det kjapt og hiver ut... Ja, det kan du gjøre. Ja. Min, vi har jo allerede postet det på den andre gruppa, har vi ikke det? Jeg tror det. Ja. Ja. Jeg håper hun får egne spill. Fordi, ja, det kan jo gå til henne, det. Kan gå til henne, det. Ja, det kan jo bli veldig spennende dette her, for kanskje sånn på norsk cosplay-scener, så kanskje vi kan se litt annet enn bare Naruto. Så det er jo kjempebra på det her. Det er trivelig det. Skal vi sammenligne Sokla der, så har vi liksom din variable verden rundt, og så har vi Norge som er Naruto. Ja, ikke sant? Det er litt sånn. Det er litt sånn. Mm-hmm. Da, det er ferdig, det går fint. Ja. Men da tror jeg vi skal bevege oss over til hovedtema for i kveld, og det er egentlig Just in Time.
Vi skal snakke litt om vold og gaming i dag. Som jeg sa tidligere, vi skal ikke dvele seg alt for mye på om vold i underholdningsmedier skaper mer vold. For det er vel strengt tatt ikke et tema lenger. Det vet vi jo at det ikke gjør. Men vi skal heller bare reflektere litt rundt vold som et tema i spill, eller en gameplay-mekanikk, da, om du vil. Det er mer det jeg har lyst til å snakke om i dag. Så det jeg kanskje har lyst til å snakke om litt først, er hva vi tror gjør at vold er så prevalent i gaming som det er. At stort sett alle spill vi har, eller spiller i det hele tatt, har en eller annen slags form for fysisk konflikt, da, som en hoveddel av en hoveddel av gameplayet. Ja, jeg er helt enig, Madman. Det kunne være et godt eksempel. Nei, jeg vil gjerne høre, hvis det er noen som har noen tanker om det, så må dere bare prate, for jeg tenkte jeg skulle bare chime inn etter hvert. Put it out there. Jeg var litt mer forberedt på å ta den der om spill avler vold diskusjon. Det var jeg, men det kan jeg til. Ja, så hvis du har noen tanker om det, så må du for all del... Det er jo, som du sier, det er jo ikke egentlig noe håndfast, med mindre du er predisponert for det. Ja, ikke sant. Ja. Men da liksom, gjelder det uansett i alle typer medier. Mm. Da blir det litt opp til deg selv og foreldrene dine å vise deg faktisk hva som er virkeligheten, hva som er ikke. Altså, det er jo faktisk noe i det Robert sier. Ifølge det jeg har lest av undersøkelser og sånne ting, så er det ofte sånn at man kan oppleve å bli mer stressa og irritabel og sånn mens man spiller. Men effekten blir ganske umiddelbart borte når spillet legges fra seg. Og det vedvarer kanskje litt kort tid etterpå, sånn rett etterpå. Men det er ikke en langvarig effekt, da. Så det er det nok noe i. Altså, det ser vi jo ganske tydelige eksempler på fra tid til annen. Men ikke bare i Henriksrud, men i mange andre jeg kjenner også. Så det er nok en greie. Men, jeg har nå aldri vært i Det er visst en undersøkelse som viste hvordan folk innstilling til vold da, ble endret i kort periode etterpå, etter å ha spilt forskjellige typer voldspill. Ja. Det her er forresten kudos til Spider, som jeg snakket litt om det. Han sier at folk som spilte GTA, for eksempel, var mer likegyldig til voldsinntrykk i kort tid etterpå. Ja. Altså, sånn, de ble ikke mer voldelige sånn selv, men liksom, de ble mer sånn, nei. Ja, følsomheten for det blir borte. Ja. Yes, men folk som da som hadde spilt Arma, som er en militær simulator, der man blir straffet om sivile blir skadet og så videre, tok mer avstand fra bilder av vold i kort tid etter det de hadde spilt. Ja, visst. Det er jo noe av problematikken vi skulle gjerne prate om i dag. Da. Altså, hva er det voldspill gjør med følsomheten vår overfor vold, enten det er midlertidig eller om det er langvarig? Jeg opplever jo at vi vokser opp med tegneserier og filmer og tv-serier og dataspill. Vold er liksom en så stor del av hverdagen vår at vi tenker egentlig ikke over det i det hele tatt. Nei, men har du tenkt over det, hvis du kommer over noen som driver sløss, så er det en helt annen feeling enn ja, hvis du sitter med deg selv og spiller. Fordi Vi har jo alle den disconnecten inni hodet, som at det jeg ser på her nå, det skjer egentlig ikke. Mm. Det her er ikke ekte. Unnskyld, jeg må bryte inn. De fleste får til det. De aller fleste. Ja. Men det er noen til å se fitkelva ute som er psykopater fra før, som de klikker opp i hugget på. Ja. Fordi de klarer ikke å koble det ut. Uten at vi trenger å nevne navn, så er det jo folk som har brukt spill som skytetrening, før de har gjort kjipe ting. Ja. Det er da, altså, da er du syk i hodet ditt, og du trenger hjelp. Men samtidig da, media blæser jo veldig opp akkurat dette rundt spill generelt, fordi det er et nytt medie som alt forskjeller. For du ser jo det opp gjennom året, så at først så var det jo radio, og det var like
the devil's shit. Og så var det TV. Ja, ja, musikk som korrupterer ungdommen vår. Ja, så har du TV, og så har du filmer, og så har du, ja, og så har du musikk, altså... Det som, uansett hva det for noe, så lenge det nytt, så det som er skyld, da. Ja, ikke sant. Ja. Det var et veldig godt poeng. Til og med sjakk var vurdert som en synd, egentlig, for det gjorde folk avhengig, rett og slett. Ja, vel. Ja, men, jeg har aldri hørt det, men det kan godt stemme. Nei, det gammelt fakta fra USA. Så det litt sært å tenke på. Så det er nok litt det om at vi ble utsatt for nye inntrykk som... Og ukjente, eller nye ting da, kan du si. Og det er, for den store massen kan det være skummelt, den alminnelige massen. Jeg husker jo når jeg var ung gutt på 90-tallet, veldig tidlig på 90-tallet, jeg tror det var 92-93 eller noe sånt, rundt den tiden jeg var 10 år gammel, så var det enormt ramaskrik i Norge etter at en guttegjeng hadde overfalt en jente eller et eller annet som var på vei hjem fra skolen eller noe, at de liksom bare lekte da. De lekte en tegneserie eller noe de hadde sett på TV. Og det var jo selvfølgelig Turtles eller Power Rangers eller et eller annet sånt, sant? Selvfølgelig. Og... Det, etter det så husker jeg at mora mi var veldig sånn, jeg vil ikke at du ser på det voldelig. Ikke sant? Fordi det er, altså, vi vet jo det at unger er veldig lett påvirkelig for at hvis de ser på et eller annet og de synes det er kult, så har de jo selvfølgelig lyst til å utøve den fantasien, ikke sant? De har lyst til å liksom, leke. Jeg ser jo den, og jeg ser jo også at folk blir bekymret, men i stedet for å nekte helt, så synes jeg de heller bør være flinkere til å forklare forskjellen til virkelighet. Og, selvfølgelig. For de er ikke veldig mange, de er det ikke alle foreldre som er. Nei. Nei, du får ikke lov, for det er feil! Så, sånn. Ja, nei, på det stadiet så er det liksom bare en foreldresvikt, det er jo ikke verre enn det. Men det er liksom sånn der, liksom dataspillmessig, så er det jo egentlig bare så... Altså, hvis du er bekymret for at ungen din blir utsatt for voldelig spill eller for mye vold gjennom spill, så er det egentlig bare å spørre litt hva som foregår. Ja. Bare ta litt del i det, liksom. Det er ikke verre enn det. Selv om det er drit kjedelig kanskje for deg. Jeg husker moren min, hun var med meg og spilte. Ja. Hun, når hun fant ut at det ikke var noe stress, så sovnet han jo, men det er jo en annen sak. Men hun rett og slett ble med meg ned på rommet mitt, og så på mens jeg spilte, hjalp meg å løse litt greier, for eksempel når jeg spilte Zelda. Nei, kanskje du skal gjøre det, sant? Og bare hadde en dialog med meg hvis det var som skumle ting, ting som var kjempe rart og teit og sånne ting, og så, ja. Jeg regner med at det som skjer da, at når man får sånne hendelser, så er det fordi... barnet som har blitt utsatt for det rett og slett ikke har hatt noen å diskutere eller dele inntrykkene sine med, og at de blir sittende igjen og analysere det på en måte som de rett og slett ikke er i stand til på den alderen da, eller hva som helst, at de sitter igjen med et veldig sånn sterkt inntrykk, og så har de ingen måte å dele eller behandle det inntrykket på da. Og da vil jeg tro det merkes på en eller annen slags måte i ettertid. Altså, slik som for min egen del, da, på midten på 90-tallet, en eller annen stand, og jeg var under 10 år gammel, men da spilte jeg Fantasmagoria. Ja. Det var ganske stygt for en liten guttkalv, egentlig. Ja. Og jeg hadde jo mareritt i flere dager og slik, men... Jeg overlevde noe, ja. Ja, det er det da. Så de fleste av oss, de fleste klarer å komme igjennom det selvfølgelig, men det ville jo vært lettere med støtte, sånn som det. Ja, men det, bare for å ha nevnt det, så det er egentlig en fryktelig spennende sjanger for spill egentlig, at det er rart de ikke har på en måte gjenopplevd bitt litt akkurat sånn fantasmagoria. Ja, kanskje. Ja, det er brutalt da. Det er ikke hva slags spill vi snakker om en gang. Det er gammelt. Det er en av de første spillene til PC som kom med sånn full motion video funksjonalitet. Ja. Så spillene kom på flere CD-er gjerne. Med masse forskjellige sånne små videoer overalt. Et av de første spillene jeg spilte på PC forresten. Ja.
Leader Suit Larry. Ja, ja, ja. Samme her, samme her. Jeg hadde ja, eneren på en gammel 286. Jaså, så... Jeg husker til at du måtte gå liksom gjennom sånne voksne spørsmål for å komme deg inn i spillet. Ja, visst, ja, visst, stemmer. Ja. Men et spørsmål jeg kan, et åpent spørsmål jeg kan stille da, hva er det som gjør at vold er så prevalent i spill, tror dere? Hvorfor er det så attraktivt som underholdning? Yep, det, er bare det lurer jeg litt på. Altså, slik som for eksempel da, for meg, hvis du for eksempel tar et klikk en point and click thingy, ja. Da du interakter ikke med noe spesielt, hvis det ikke er noe vold da. Ja, ja. Du, for meg så blir det kjedelig. Jeg liker meg som slakte ting. Ja, ja. Det er folk under monster, det er spilling av rolle. Ja, skjønner. Men, altså for min del, jeg finner mer, faktisk mer avslappende og underholdende og drepa ting. Ja. Altså, jeg ja. Vet jeg høres litt sånn der psycho ut, men ja. Altså, virtuell dreping, for å ja. Si det da. For min del så slapper jeg veldig av. Når jeg bare liksom sitter og, ah, frag, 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 ha. Altså, ja. Bla, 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 bla. For min del så tror jeg det var veldig... Hva er det for noe, Tor? What? Mom, he's doing it again. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Jeg, når jeg spiller sånn ballspill, så er det ikke så veldig, altså, det høres kanskje litt dumt ut, men det er ikke så veldig mye tung tenking. Nei, nei. Altså, så som det å få den friheten fra som, hverdagen. Altså, ja. Men det at det er vold som da er som det som gjør at det da blir borte, er kanskje litt spesielt. Ja, ikke sant? Fordi jeg har jo vært litt interessert i temaet i forhold til dette med film og sånne ting også, før. Så jeg har lest litt om det i forhold til... Altså, jeg tenker på... Vi har jo evolusjonspsykologien på den ene siden, som altså, mennesker er jo natursosiale dyr, og vi skal beskytte de vi har nærmest rundt oss, ikke sant? Og hvis vi har en ekstern trussel av noe slag, så er den naturlige reaksjonen er faktisk å virke, altså, gå løs på den trusselen, da. Og bli kvitten, sant? En sånn oss mot dem type greie. Det er ganske naturlig. Den andre tingen som spill og filmer gjør, er at de skaper kontekst. Sant? Så en person i en viss kontekst er verre å drepe enn en person i en annen kontekst. En person som har på seg maske hvor du ikke ser ansiktet, for eksempel, er vesentlig lettere å kvitte seg med enn noen som du ikke ser ansiktet på, ikke ser øya på. Ikke sant? Sånne småting som det gjør at vi reagerer ikke på volden. Og det er nok noe som ligger i alle mennesker, tror jeg, på, bare som en sånn grunnleggende psykologisk trekk. Men det jeg lurer på er liksom, hva er det som gjør at vold er så appellerende som underholdning? Altså, hvor kommer det fra? Altså, ja, hvis du tenker på det da, helt fra starten da, huleboere, nå har vi ikke akkurat lite voldelige nummer. Vold har jo vært en del av hverdagen siden tidenes morgen. Ja, vi er naturlig voldelige. Det er jo spennende, ikke sant? Det skaper jo en sånn, det er en sånn adrenalin... et sånn adrenalinkick da, som det er svært lite annet som klarer å matche, så det har vel noe med det å gjøre også. Altså, det at man tror at man står i fysisk fare for å miste livet selv, da blir det sånn fight or flight type reaksjon da. Det har sikkert noe med det å gjøre. Du får et litt kick, vet du, litt skikkelig kick, og det er mange elever på. Jeg tror nok det er det, en slags adrenalin-rush på en slags annen måte enn å være fysisk i det, liksom. Ja. Kan du faktisk ta et eksempel fra når vi hadde Alien vs. Predator på ja. Oppland spiller. Ja. Fy faen, jeg håper at Bisper, for jeg gjorde ikke det, men altså, jeg kjente det liksom godt inn i hjerterota, bare, jeg vil ikke dø! Ja. Sånn type ting. Ja. Og det kan jo være at det er den frykten for å da, liksom, dø. Ja. Det er adrenalinet, rett og slett. Men det er alltid liksom på en såpass trygg avstand at du klarer å leve deg inn i det uten at det føles ekte.
Ja, det har jo noe med kontekst igjen, sant? At man sitter, man er alltid klar over at man sitter foran en PC og sånne ting. Og det. Så det jeg lurer på er hvordan kommer vi til å oppleve det når virtual reality begynner å komme og ta over litt grann? Tjokker det mange som kjenner til å bli slinende? Ja, ikke sant? Jeg tror at opplevelsen da kan bli rimelig intens til tider, hvis det er såpass immersive som jeg har fått inntrykk av at det er, da. Jeg synes akkurat det kan være litt skummelt, faktisk. Da får man jo også den virkelighetsgreien, sant? At det blir litt vanskeligere å skille mellom virkelighet og... Ja. Ja, da tror jeg liksom, ja, jeg endte at det er sånn, i en VR-sammenheng så kan det jo bli skikkelig psykologisk, da. Du kan jo kødde til hodet ditt for de som er kanskje litt svakere der, så, eller skjønner til egentlig hvem som helst det. Det kan bli spennende. Er det et bra nok spill og bra nok du utvikler, så kan det virkelig bli fucked up. Ja. Selv synes han som Star Citizen hadde sikkert vært knalltøft i VR-format, liksom, for det er da. Det er jo en helt annen setting, liksom. Da er jeg på en måte i noe som jeg vet er fantasy, men hadde vært sånn som, la oss si, i format av Battlefield eller Call of Duty, da hadde nok sikkert skvøtt i som faen og begynt å lure litt. Hvis noen hadde tatt ryggen bak meg, liksom, Thor, når du med deg, hadde sikkert jævva rett og slett. Tidlig infarkt, men sånn. Hvis vi da i tillegg har som traumer fra relevant, altså fra tidligere, altså ikke traumer, men kjip opplevelse fra virkeligheten. Ja. Og så spiller du da spill som bare fortsetter å trigge deg. Det kan være skummelt, tror jeg. Så hvis du er psykolog og du vet du har en liksom, traumatisert pasient, så ja, du prøv det spillet. Ja, det er kult. Jeg orker ikke å håndtere deg lenger, så du vet hva du gjør. Du går og spiller det spillet her. Og så ser ikke vi hverandre igjen. Nå skal vi konfrontere resten av dine gutt. Ja. Jeg har et spesielt kamera her for deg. Nesta, har du noen tanker om det vi har snakket om nå? Ja, skal vi se. du har sittet og tatt notater, du, og så skal du skyte inn etter. Ja, så bare forsvant sjansene mine. Men hvis vi tar det her til gameplay, da, i seg selv, så å spille er jo en... Det er jo en virkelighets... du skal slippe vekk fra virkeligheten, ikke sant? Ja. Det er det som er greia. Ja. Og det er liksom for å komme deg inn i spillet, så må du jo ha noe som på en måte gir deg makt, noe som får deg inn i spillet, ikke sant? Og da er jo det å kunne slå ned noen i GTA, det er jo veldig, da gir du makt til karakteren da, gjennom det til deg selv. Mm. Du blir veldig satt inn i spillet av vold på den måten her da. Ja, det å kunne utøve en viss, altså det å føle at man har innflytelse på en måte, at det er en sånn maktgreie, ja. Mm. Ja, det kan jeg gå med på, absolutt. Helt klart. Men hvordan er våre egne forhold til vold? Er det noen av oss som har opplevd vold på en litt mer, på en real måte? Fordi det har jeg faktisk aldri gjort, sånn ordentlig. Hvordan tenker du da? Altså, har man vært i slåsskamp, for eksempel? Har man blitt slått ned på byen? Har man liksom vært i konflikt med et familiemedlem, eller liksom etter at har det... Altså, er det noen av oss som har den typen opplevelse? Sløskamper har jeg vært i Søtastadien når jeg var mindre, men... Ja. Men du vil ikke karakterisere deg selv som en voldelig person, eller? Nei, altså, jeg tok som regel bøllen, ja, da. Ja, riktig. I stedet for å gå på noen uskyldige, for det synes jeg egentlig aldri noen. Ja, ja. Mm. Som tidligere dørvakt, så har jeg vært i noen sånne små saker, men ikke noe sånn kjempekrangling, egentlig. Mm. Ja, faderen, unnskyld at jeg bryter inn, jeg må også fortelle deg at det er. Faderen har slimmet en gang, da. Var det? Det var riktig nok med et uheld, for å si det. Ja, vel, ok. Vi drev jo, jeg var vel slik 11-12 år, eller et eller annet. Så drev jeg og kødde rundt litt inn på badet, før jeg skulle på skolen, vet jeg.
Okay. Og så plutselig og så driver vi med som å tullesløs litt og så plutselig så ble jeg sett den uten av han og jeg sett frem skakene, ikke sant? Og han bare smukk! Og jeg måtte jo til legen, og han måtte jo stå og forklare seg. Vi måtte ha tannlegen, for det sliter helve tannet mi. Oi. Han så morsomt i verden, da jeg bare bor i, satt der bare og skrata, vet du. Herregud. Nei, fordi... Men altså, det var ufaks da, men ja. Jeg må jo liksom reflektere litt over det at... Jeg er jo typen som... Jeg spiller mye skytespill, sant? Det er jo det jeg har gjort helt siden Doom kom ut, når jeg var liten guttepjokk. Og til og med litt før det, så var det jo... Så er det jo, har det jo vært spill med vold, liksom. Altså, jeg spilte Turtles på Nintendo, og det er liksom... Det har vært vold i en eller annen slags form, da. Hele veien. Men jeg er kanskje mest uvoldelige personen jeg vet om. Det er ikke... Det finnes ingenting i meg som har fysisk lyst til å skade et annet menneske. Og det er så rart at... Fordi jeg opplever faktisk at jeg er mer følsom for vold nå i form av visuelle inntrykk enn jeg var før, når jeg var yngre. Mm. Da brydde det meg ikke like mye. Men jeg har merket at det har liksom begynt å krype inn en sånn... Det kan vel også kanskje være for at du forstår mer som av hva som faktisk har skjedd og konsekvensene av eventuelt etter... Altså. Ja, sikkert. Jeg bare synes det er litt... Jeg har liksom plutselig begynt å kjenne meg igjen i den der bekymret forelder-rollen, etter at jeg fikk Mille, selvfølgelig. I og med at det er inntrykk som du synes er veldig sterke selv. Og da vil du jo selvfølgelig beskytte barna dine fra den typen inntrykk. Da. Dette snakket vi om litt om når vi snakket om aldersgrenser i spill og sånn. Kan jeg stille et åpent kjapt spørsmål? Ja. Nei. Hvordan, hvis du ser på... Nei, vel. Hvis du ser på... hvis du ser på spill i dag, og så begynner du ikke å tenke, hva slags scener av vold har påvirket deg mest? Nå som jeg vokser opp litt, da, og ser ut som noen idioter. Ja. Vel, senest var jo GTA for meg, vil jeg tro. I forhold til vold så har jo GTA kanskje vært det som har vært gjort mest inntrykk på meg i form av den der torturscena for eksempel. Den var ganske, ja. Den er ganske hardcore. Men det har jo vært flere, men... Jeg kan si så, hvis det er story mode-fortellinger med vold, så har jeg problemer hver gang som skjer noe med familiemedlemmene eller de nærmeste. Med karakteren min. Da var det sånn der, Kona eller barn eller... Ja, kona eller barn eller mødre. Altså, ja. Så men, det er jo sånne ting som også skjer når du mister en forelder. Sånt. Ja. Det her skjer. Nå prater jeg veldig spesifikk spill, da, vet du, som en viss scene, en viss... Ja, om det er story loss eller hva den er for noe. Er det noe spesifikt? Jeg har ikke noe spesifikke. Det er bare som spesifikke typer. Ja. Altså, jeg spilte jo gjennom Life is Strange nå, og det er jo et spill som i all hovedsak ikke dreier seg om vold da. Men det er jo enkelte scener i spillet hvor det skjer at noen faktisk blir drept da. Som et resultat av en skyteepisode eller et eller annet, og at det er kanskje noe fysisk mishandling inn i bildet og sånn som man ikke nødvendigvis ser, men som man får høre om i ettertid. Og jeg opplever at så lenge konteksten i storyen er riktig, så kan det påvirke meg ganske drastisk til det punktet hvor jeg faktisk blir at det blir ubehagelig, sånn skikkelig ubehagelig. Men samtidig så tenker jeg at det er en del av opplevelsen. Det er den opplevelsen jeg er ment å ha. Og at hvis jeg ikke hadde hatt den opplevelsen, så ville ikke spillet vært det samme. Vært det samme, nei, helt klart. Og da, på den måten, så er det verdt det, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså, spill spiller jo på følelser. Det er jo det de gjør. Altså, de gjør ting for at du skal føle noe. Og enten altså, på godt og vondt. Ja. Jeg har aldri vært i sånn skal vi si, sånn påvirke, sånn at nå får jeg lyst til å ha-hjelp folk opplevelse, men det har alltid vært sånn der morsomme, sånn,
bare en eksplosjon, liksom, det er veldig dritlig, ja, sånn, ja, der, og ja, du prøver nye våpen og sånn, men det er liksom det de sier at liksom sånn, du, jeg tar for eksempel StarCraft, ikke sant, så har du jo, du følger spillet og på en måte scenariene som er, ikke sant, så du lever det litt inn i de forskjellige karakterene som er, ikke sant, ja, og så la oss si det døver en helt eller et eller annet, så du blir, å nei, ja, jeg vil så dø. Hvorfor? Ja, og det tenkte jeg på faktisk etter jeg spilte gjennom GTA, spoiler alert forresten, da hadde jeg jo valget på slutten der, ikke sant, ja, å finne ut hva jeg skulle kverke, og da dessverre var jeg dum nok til å kverke Trevor, og jeg tenkte liksom sånn på slutten når jeg raser rundt og han var kjedelig det ble uten en Trevor, liksom. Ja, ikke sant, han er jævla, men, ja. Jeg tok ingen av dem med. Dusj? Hvorfor er jeg den eneste som tar kverkene? Det er bare en ting jeg har lyst til å nevne nå på slutten av programmet i forhold til dette med vold. Nå fikk vi jo, i sommer så fikk vi jo Doom. Og vi fikk se en ny Doom. Og jeg må si det at jeg hadde litt blandet følelser når jeg så Doom første gangen. På en måte så var det en sånn der barnslig sånn glede at, å fytte rakkeren, så ekstremt det her er. Men samtidig så var det liksom såpass ekstremt at jeg faktisk nesten ble litt sånn, det der var nesten litt for mye for meg. Og det er første gangen jeg har opplevd i den typen spill. Jeg har tenkt litt over hva som egentlig gjør det, og jeg tror det rett og slett har med det at vi har kommet til det punktet nå hvor spillutviklere har blitt så flinke til å skape den der falske virkeligheten, da, om du vil, foran deg, at du begynner å gå inn i det de kaller Uncanny Valley. At det blir vanskeligere og vanskeligere å skille mellom noe som er sånn åpenbart falskt, da, og noe som ser ekte nok ut, da, at det er overbevisende. Ja, altså det er jo selvfølgelig et spørsmål om tilpassing i det tilfellet her, da. Men jeg tenker at med VR og alt det greiene der, altså, det kan bli et veldig sterkt inntrykk etter hvert, tror jeg. Ja, altså, jeg ser for meg når World of Warcraft blir VR, da blir jo en tor, vi blir sittende her og bare... Ja, vi blir liggende i stolen og sikre mens vi driver og glane på hverandre, for vi er jo begge nelfer, da. Så kommer vi bare til Ja, altså, jeg skal være Worgen, så slapp av. Det skal være female eller male. Jeg må finne, det er veldig viktig å finne ut det, så da må jeg være motsatt, slik at vi kan liksom match up. Oh yeah. Erpe litt, du og jeg, i VR. Da tror jeg vi kan si oss ferdig med det, fordi apropos Warcraft, så skal vi selvfølgelig se på Warcraft official trailer i dag. Traileren til filmen. Den vil jeg gjerne at vi skal se på og diskutere litt. For jeg har noen tanker rundt det, nemlig. Ja, kjenn den der da, mister. Jeg vil gjerne også høre hva Thor Nustad syns om det, en screentime, i og med at han er den som spiller WoW aktivt ennå. Men here we go. Kanskje. Her. Jeg regner med at dette er noe alle har sett før, sånn egentlig. Of course. Ja. Our world has been at peace. But something is coming. I can feel it. Dark forces are upon us. Det er rart at det er han fra Viking som spiller hovedet. Jeg vet det! Jeg skulle kommentere, jeg greier liksom ikke å se noe annet enn Ragnar og Lothbrok. Ragnar! Det som slår meg mest med den traileren her, er at jeg synes ikke det ser ut som Warcraft. Er det noen andre av dere som sitter igjen med den følelsen? Ja, så går vel bytta for Warcraft i seg selv, da. Ja, men altså, jeg tenker landskapene spesielt, altså det ser det litt for normalt ut. Det kunne vært litt mer, altså litt mer farger og fantasi. Ja, det var det jeg tenkte også, litt mer farger kanskje. Altså, det er for all del veldig vakkert, men...
Ja. To save our people. Jeg blir også litt sånn konfliktet når jeg ser dataanimasjonen her, fordi enkelte scener er så utrolig bra i forhold til orkene spesielt da. Men enkelte andre steder så ser det så dårlig ut at de liksom bare er limt inn i bildet. Time with the humans. Against your own kind. Ja, altså, filmen jo fortsatt i post, så det jo godt mulig at den har rushet inn siden filmen egentlig ikke var klare. Whatever you plan to do, do it now! Jeg må jo si det blir kult å se en filmatisering da, av Warcraft lore endelig, i og med at jeg alltid synes at Warcraft loren er veldig interessant, og da spesielt da den begynnelsen av konflikten mellom orker og mennesker. Jeg tror det kan bli veldig kult å se, men jeg kjenner jeg forbeholder litt grann tvil altså, i forhold til bare, og det å at de har klart å skape den Warcraft-stemningen i filmen. Jo. Men den type effects som du ser der, det er jo en del av den nye type serier og slike ting, blir jo presentert mer og mer sånn. Det, ja. Det skal, jeg så på San Diego Comic-Con, så var det jo en ny serie som skal begynne, så blir det samme grafisk stil fremstilt, egentlig. Så det ja. På en måte, hvis du ser deg litt... Ja, jeg husker ikke navnet på den, men det finner garantert hvis du bare gidder å glande litt. Slash Google, skulle jeg si. Hvis den bare ser litt på deg, så tror jeg på en måte den lever seg fortere inn i noe sånt nå. For det er jo liksom, igjen, det er jo der, det kommer noe nytt nå, ikke sant? Litt mer høyere kvalitet på sånne... Ja. Fantasi, kan du si, så klart vil vi være litt skeptiske. Jeg tror dette er noe som kan gro litt på oss. Ja, etter hvert som det kommer mer i den... det er det jeg håper på, ja. Fordi de close-up-shottene av orkene, det er faktisk noe av det beste jeg har sett av dataanimasjon noen gang. Helt enig. Det er så utrolig detaljert og bra. Men igjen, med en gang man liksom... drar seg unna litt, og du må plassere de i en scene hvor du også er mennesker, da ser det rart ut. Og det, ja, det er... Men altså, man kunne jo heller ikke ha gjort det på noen annen måte, da. Vil jeg tro. Du kunne brukt altså dinosaur fra Jurassic Park. Ja. Robots! Men måten han mounter på, den skulle ønske var implementert i WoW, altså. Det er awesome mounting. Jeg ser for meg Nustad bare... Hva tror du da, Nustad? Hva tror du? Nei, sånn utseendemessig, veldig mye av det er jo... du kan se hva det er, men det er ikke akkurat sånn som det er i WoW, ikke sant? Mm. Og det er jo fordi at det her er ikke en film bare for folk som sitter og spiller WoW. Nei, det er nok derfor, ja. Ikke sant? Vi som har spilt det sitter med et helt annet inntrykk av hva Warcraft er, ikke sant, inni hodet vårt, altså, og så må vi tilpasse oss hvordan det må se ut på film, da. Ja. Rett og slett. Og kjøp. Ok, ja. Slik vi kan huske WoW fra Vanilla Tyrolik, så er jo det noe helt annet mot for det som er WoW nå, ikke sant? Ja, helt klart. Og i neste expansion blir det en hel høy med oppgraderinger i dag, så det, vi som kommer at det, vi vil på en måte ikke helt kjenne at WoW vi heller. Mm. For det er snakk om world-redigeringer og så videre der også, så det kan jo godt hende at la oss si de er så sære da, at de faktisk prøver å tilpasse den verden og enda litt mer at det der også. Det vet du aldri. Filmen er vel basert på original lore uten alt det ekstra, har jeg ikke? Ja, basically. Nei, bullshit. Må gi deg, Thor. Hashtag er solgt. Nei, men altså, jeg må innrømme det at jeg tror jeg håper at nå som Legendary har eller at Blizzard Activision har startet sitt eget filmselskap, fordi det var jo noe av industrinyhetene vi skulle ta for oss. Mm-hmm. Det at vi potensielt kan få en StarCraft-film en gang,
Det konseptet, det that stirs my loins. Jeg er bare en awkward lady i nerdbroner, eller jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det en gang. Altså, det tror jeg ville gjort seg vesentlig bedre i form av det grafiske i forhold til det vi ser i Warcraft-traileren. Jeg tror det ville vært en lettere verden å gjenskape. Det er også det. Ja. Det er vel også kanskje litt mer aksept for CG i liksom, den type sci-fi. Ja, ikke sant. Så, men ja, det, tiden vil jo vise, men hvis Warcraft-filmen gjør det bra, så regner jeg med at det kommer. Selvfølgelig gjør den det bra. Ja, jeg vil jo regne med det. Uansett om det går det, bra. I annet år, vi skal ha, etter at den kommer ut, så skal vi ha årlig, minst en dag i måneden, skal vi sitte sammen og se drikke cola og se film. Ja, det blir så koselig. Ja, det kommer jo an på om den bra eller ikke, da. Hva det, da? Nei. Kommende LAN og turneringer og andre kunngjøringer i området. Det er vel ikke så mye LAN og turneringer som foregår akkurat nå. Jeg tror Hearthstone-turneringen i Opplandre-gruppa fortsatt foregår, men de er på semifinalen, eller er ferdig med semifinalen allerede. Jeg lurer dere knuste i går der. Yes. Så det blir spennende å se hva som skjer der. Utenom det så er det International Games Day, eller nordisk spilldag, på en popkultavdeling på Gjøvik bibliotek neste lørdag. Mary Ann skal være present, bare så ikke vet det. De av dere som er interessert i det burde sjekke ut eventet på Facebook. Dere finner det under, bare søke på popkult Gjøvik, så vil dere finne det der. Da blir det en liten greet med opplanere. Ja, ikke sant? Det går også an, for jeg skal dit, nemlig. Så alle som vil hilse på må for all del komme. Det er mellom klokka 10 og klokka 2 på Gjøvik bibliotek den 21. november, altså. Da blir det brettspill og litt andre snacks der. Yes, der blir det, så da finner dere Yrjan i boden sin, og da er det da den boden som det står kverulanter og vi som skal absolutt drive gleden deres i spill. Det er definitivt min bod. Fina boden til Marianne som står boller og brus. Nettopp. På søndag så skal vi også ha et gaming-event, og denne uka her så kjører vi Rocket League nok en gang, i og med at vi har fått en fantastisk kul DLC nå med såkalte mutators, hvor spillet kan endres ganske drastisk på mange måter. Det tror jeg kan bli veldig, veldig moro. Jeg håper på mange påmeldte. Jeg vet jo at det er maks 3-3 eller 4-4 når det gjelder dette Rocket League-greiene. Så vi kommer sikkert til å sette opp flere grupper, sånn at alle får vært med. Prosit. Så på søndag blir det altså Rocket League. Det eventet skal jeg sette opp så fort vi er ferdige med podcasten her nå. Så da vet dere det. Rocket League! Det er veldig gøy forresten. Jeg har spilt på Mute. Ja, fantastisk moro. Fantastisk moro. Ellers, dere som ser på, hvis dere er interessert i å følge opplanere videre på internett, så finner dere oss som opplanere på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, YouTube, Steam og hitbox.tv. Vi har jo Twitch også, men den er ikke prio for fuck oss. Fuck Twitch! Nå. Altså, den regla der begynner å bli lang, egentlig. Ja, ikke sant? Ja. Så, og så har vi selvfølgelig vårt eget nettsted, opplanere.net, som er selve hovedbasen. Så for all del, sjekk ut det også, hvis dere er interessert i det. Men da tror jeg vi skal gjøre oss ferdig for dagen, folkens. Og så får dere ha en god helg. Så snakkes vi neste... Ja, Discord! Kom og heng med oss på Discord! Kom og heng med oss på Discord. Discord.opplandere.net. Det er stemmeplattformen vår, om du vil. Voice-chat og text-chat. Hvor du kan komme og prate med oss direkte. Det er altså discord.opplandere.net. Du finner en link direkte til den på opplandere.net sin hjemmeside. Så da vet dere det. Mm, også for Spanish, press 9. Ha en god helg, folkens. Vi snakkes neste uke. Ha det bra. Hei, jo.